Hei igjen, og velkommen til Vanja Strikk. I dag skal jeg vise dere en teknikk som heter tyrkisk opplegg. Og det en teknikk som jeg bruker i toppen av denne botten som heter vri om peis. Det et opplegg som gjør at det ser helt usynlig ut. Det kunne ha sett ut som nå i denne toppen, som om den var masket sammen på toppen her. Men den ikke det. Her det lagt opp. Og denne typen opplegg kan du jo se for deg at kan brukes ikke bare i toppen av en vott som her. Denne votten strikket fra toppen og ned. Den kan brukes i toppen av en tå for eksempel, eller i bunnen av en veske. Ja, for eksempel. Så det en kjekk teknikk å kunne. Jeg lager en video som viser flere av teknikkene på denne votten, men det blir en egen video som bare vil være tilgjengelig for dem som har kjøpt oppskriften. Men i denne videoen så skal jeg altså by på det og vise dette tyrkiske opplegget, fordi jeg synes det så innmari smart. Jeg trenger et garn. Jeg bruker lettlopi her, og så har jeg en lang rundpinne. Jeg har en lang rundpinne på 80 cm. Og jeg strikker nå med tykkelse nummer 4 mm. Og grunnen til at du trenger en lang rundpinne for at vi skal... det vil du snart få se. Men akkurat her så passer det ikke å bruke småpinner i hvert fall. Strømpepinner. Ok, jeg starter med at jeg begynner med å lage en løkke. Og jeg trenger ikke å tenke på hvor lang selve trådtampen er. Den skal bare brukes til å feste. Så den trenger jeg egentlig ikke å ha noe særlig forhold til. Og så setter jeg inn pinnen fra venstre side inn i denne løkken. Og strammer. Og så tar jeg den andre enden av pinnen. Her. Den legger jeg på baksiden. Sånn at jeg har begge pinnene i venstre hånd, og at jeg har pinnen med løkken, den har jeg nærmest meg. Og så har jeg arbeidstråden. Den har jeg i høyre hånd. Og så står det for eksempel da i oppskriften, i denne vriompeis-oppskriften, så er det i damestørrelsen da, så skal det legges opp 14 masker med tyrkisk opplegg. Og det du da gjør at da må du tenke 14 masker, jo det det samme som 7 ganger 2, altså 7 masker på hver pinne. Og jeg gjør tyrkisk opplegg ved at jeg har løkken som sagt på pinnen nærmest meg. Pinnene ligger parallelt med vajern i andre enden her. Jeg holder den trådtampen inn i hånden min mens jeg gjør dette. Og så lar jeg arbeidstråden gå under begge pinnene og over begge pinnene. Og så tenker jeg at det var en runde. Og at jeg skal ha 7 runder rundt disse doble pinnene for å få 14 masker. Så vi vil ha 6 runder rundt pinnene for å få 12 masker, 2 runder rundt pinnene for å få 4 masker. Jeg regner med at dere skjønner tegningen her. Men altså, en runde kan vi kalle det. En runde, to runde, tre runde, fire, fem, seks og 7 runder rundt disse doble pinnene for å da altså få 14 masker. Så legger jeg arbeidstråden bakover og rundt min høyre pekefinger som om jeg skulle strikke. Dette er en bevegelse dere kjenner godt alle sammen. Så trekker jeg pinnen nærmest meg. Det også den pinnen som har denne løkken som vi startet med. Pinnen nærmest meg, den trekker jeg ut mot høyre. Og det som fint nå, det jo at nå henger jo alle disse her, den tråden henger jo fast rundt vajern her, ikke sant? Og der vil du fått et problem hvis du nå strikker med for eksempel strømpepinner. Ok, men jeg har altså denne løkken da, og den trådtampen har jeg inne i hånden min, og så har jeg arbeidstråden over venstre pekefinger.
Og så har jeg trukket vajeren igjennom. Og her er greia da å ha en lang rundpinne da, sånn at du har vajer nok til å trekke igjennom. Ok, og så skal vi behandle disse her rundene som jeg hadde rundt dobbeltpinne, de skal vi behandle som masker, som om de var masker. Så jeg tar første runden her, stikker pinnen inn fra venstre side, som om jeg skal strikke den, eller det er faktisk det jeg skal gjøre, rundt arbeidstråden som jeg har på venstre pekefinger, og igjennom, og får en maske der. Og så slipper jeg den av venstre pinne, men den henger jo fortsatt fast i vajeren her, sant? Henger fast her. Så strikker jeg neste runde rundt dobbeltpinnene. Strikker altså en maske der. Nå har jeg strikket to masker. Strikker. Tre. Fire. Fem. Seks. Og syv. Og så ser jeg da at jeg fortsatt har denne løkken. Den står fortsatt fast på vajeren. Den skal jeg ikke gjøre noe med forløpig. Så nå har jeg strikket syv masker. Og jeg har syv masker fra disse syv rundene da, rundt dobbeltpinnene som står på vajeren, pluss at jeg har den ene løkken her. Så snur jeg arbeidet. Snur det rundt. Slipper den pinnen jeg hadde i venstre hånd, får vajeren nærmest meg. Og så pleier jeg å legge to fingre inn i den der løkka her. Jeg bare tar, jeg kan se, jeg får denne arbeidstråden, du kan godt ta den baksiden under her, bare for å bli kvitt den litt. Sånn. Så legger jeg gjerne de fingrene mine inn i løkken her, og så holder jeg godt på maskene, og så trekker jeg bakre pinne altså, de syv maskene jeg nettopp strikket, trekker jeg gjennom, slik at vajeren sklir gjennom de maskene på andre siden, til slutt at det sklir over på pinnen. Og da ser dere at den løkken som jeg hadde på vajeren i stad, den er nå kommet over på pinnen. Og den trenger jeg ikke lenger. Den trenger jeg ikke. Så den kan jeg ta av, og så kan jeg bare løsne den, trekke ut tråden og løsne den. Ok, nå ble det liksom tull med at jeg tok den der tråden på baksiden her, så nå la den seg litt dumt bak. Sånn, så nå har jeg løsnet opp den masken. Og da er jeg ved starten på de sju neste maskene. Og nå er jeg også ved starten på omgangen. Nå har jeg laget et tyrkisk opplegg over 14 masker, og det ser slik ut. Jeg skal strikke med det nå, så vil jeg ha vrangsiden mot meg. Den er bulkete. Utsiden så er det glatt, ser dere. Så hvis jeg nå skal lage et mobiletui, da, eller et veldig smalt etter så fall, men la oss si at dette her er bunnen på et eller annet, da. Så, eller toppen på votten for så vidt, men i votten så skal vi nå allerede øke på første omgang, og det skal ikke jeg vise i denne videoen. Men her nå så kan jeg tenke at, ok, trådtampen henger i høyre side her, og det er starten på omgangen min. Og så kan jeg strikke. Behandler jeg disse maskene her som vanlige masker. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Snu arbeidet. Holder i det. Jeg har som sagt et par fingre inn i den løkken, slik at jeg ikke trekker vajeren ut av noen masker her. Og så akkurat i skjøtene her, i hver side da, så vil jeg gjerne stramme tråden litt. Bare strikk masken, og så stramme litt kanskje. Og så, det var 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og så snur jeg rundt, slipper pinnen jeg holdt i venstre hånd, snur rundt, trekker igjennom. Og etter hvert da, når jeg strikker oppover, så vil jo sidene lukke seg.
og så vil man da få en veldig pen bunn her, hvor ingen egentlig ser hvor begynner eller slutter. Den bare på en måte vevd sammen. Så dette her var tyrkisk opplegg, folkens. Og som sagt, i denne videoen så viser jeg ikke noe mer enn det, fordi økningene de er forbeholdt den oppskriften jeg holder på med. Og det er jo, dere ser jo det, at teknikken her sånn, det er jo såkalt magic loop, da. Som det heter på utenlandsk. Jeg er ikke så glad i å bruke engelsk i mine oppskrifter, og vil helst ha egne norske ord eller uttrykk. Og jeg har lest om løkkestrikking, og det er vel egentlig en teknikk som brukes for eksempel til å lage løkker til et nisseskjegg, eller ja, det er en annen type teknikk, så ordet løkkestrikking, det sitter ikke helt godt i huet mitt. Jeg har lest magisk løkke, og det er jo ganske direkte oversatt sånn sett fra engelsk. Det er bare det at i min verden så er det ingenting magisk ved denne måten å strikke på. Det er ikke magisk, men det er veldig praktisk. Men på ingen måte magisk, synes jeg. Men ja, så jeg sliter litt med å finne et ordentlig godt uttrykk. Så det får vi prøve å få noe, sette noen på, kanskje strikkeforbundet kunne ha gjort noe med det. Yes, men i hvert fall, det var tyrkisk opplegg. Et opplegg som gjør at du får en helt nydelig bunn, eller en topp, eller hva det er du skal lage deg. Yes, det var alt av denne teknikken som jeg skulle vise i denne videoen altså. Og hvis du har lyst til å strikke vriompeisvotten, hvor denne teknikken brukes både i toppen og i tommelen, så kjøper du oppskriften til den, og så får du med en del andre videoer på kjøpet der. Jeg håper at du hadde glede og nytte av denne videoen, og så må du ha lykke til med ditt eget prosjekt, og så ses vi igjen etter hvert. Hei så lenge!